Hei tid, så det atter her vi har noen nødvendig parst av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Jøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hente parsten av Gjerstamal, og jeg får spørre Paul hva du i hånden ligger av Gjerstad i det. Ja, i morgensång så leser jeg til 4 brevet til Peter. Og jeg også om at hvis du vil lese den første versen her, ut i første kapittel. Ja, her sier han Peter, apostel Jesu Krist, til utlendingarna i sunderspraying og i Pontus, Galatia, Kappadokia, Asia og Betynia. Utvalgt etter 4 vitan Guds fægers og i halkan andans, til lytne og avsletting vi blåe Jesu Krist, nøye og frier fattletekkon markfalt og i lod. Lova å være god og fæger Herre okkara Jesu Krist, som etter store miskunnsyne hever endefødt okkon til livande vogn, vi oppreisne Jesu Krist fra hinnom deio, til oforgangelian, odolkajan, og avfølgende arv som tikkon gøymter i himmelen. Tikkon som vi kraftgods varvagt vid trygg til frelse, som til reier av være åpenbæra av søstetøy. Og i henne gledestid, det så nå stuttatøy, ta i så skal være, hava sorg og i alskens røyndom, for at røynda tryggtikkere som mengan dyrabærare enn hit for gangelig god, og tever taurøynt vi elte, kan finnes til rås, dård og heier og i åpenbæring Jesu Krist. Han elsker tid, tåa tid hava ikkje se han, og tåa tid no ikkje suttja, men tryggva, gleda tid ui hånden, vi avsigeligare og dyrmettare glede, og nå male fire tryggtikkara, frels og salana. Ja, jeg hadde nok fire best. Ja. At det mest lett døyre vart. Ja. Det kom vel vidt sammen her morgen etter det. For at det stedfeste har vi det utvalgt etter 4 vidan Guds feier. Og i halkan antans, tillyttende og avsletting vi blå Jesu Krist. Nei og frigjør, fattelig det kommer falt til lov. Ja. Og det tøyer vi det ikke så. Altså, vi har alltid selv, vi er ikke så møteste for i året noen. Men i morgen mest er det at det var en møtøk. Og jeg ble så glad også om at han som tog møte var anden. Altså han var han som virket jo i mer bæja vilja og virket sin gode vilja. Han tog seg rammer i morgen. Ja. Og det den glede som vi også fikk nå i verden i huset og vi tjejer og så er en kone her som sier vi med at kjenner du meg? Jeg sier jeg kjenner det, men jeg vet ikke ordentlig hvor du men du fra Porsche. Ja, sier hun. Og jeg må bare takke at jeg kom videre. Hesa sendingar. Det har hjulpet meg så ometallig og vel. Og det antallige. At det er menn som sitter og tåser, og det blir så veldig personlig. Tja mer at jeg sitter og lusta. Sier de med til. Ja. Og det sjølvande lukka jeg med, og fikk med at hoksa Mer den vägen som Herren vill ha mig också. Inte den vägen som är själva också. Så det var underfullt att uppleva. Ja. I dessa kvinnorna. Och hon lägger särskilt den då. Att hon kostar bättre sig upp kvar affär. Alltså hon har så lust att kvar affär. 4 år. 2 år. Akkurat, ja.
Ja, jeg sier så vi jeg sier, så livet ikke foreldre ikke der enn. Jo, sent her livet, sier hun, og jeg har det godt. Ja. Ja. Ja, sørst du. Ja. Ja, altså, da man leser det her, så ser man til at det ikke som eier tilvilt her. Utvalgt etter 4 vitan Guds feier og i halkan andansa. Det at vi kommer inn i heimen og vi der i utgangspunkten fullkomlig avvidant. Ja. Vi vet ikke. Vi er totalt avvidar. Avvidant, ja. Og så mennes vi det veksa til, og så får vi disse inntrykkene som vi får fra først og fremst akkurat foreldre og akkurat nærmeste, og så kommer skole og alt det, og så vekser akkurat vitan og eist akkurat tilvitene. Men så at hoksa seg til at det er ein, og til han, som har fyllt vi okken, her fra byrjan av, va? Og gjør det støvått, alle tøyene. Enda at vi ikke hokser om han, så hokser han om okken. Så dette er av medtallige største. Utvalgt etter 4 vitan Guds feiers og i halkan andans. Og så vi blitt leit inn av året som hever frelst okkene. Jeg hokser jeg sånn og jeg leser om at han blå. Ja. Det verset her. Ja, han sier det bare ikke 18 år. Han sier utvalgt etter 4 vidan Guds feiers i halkan andans til lyttene, og avsletting vi blåe Jesu Krist. Ja. Og det peker jo etter offringene som var det. Ja. Men nå det fullkomner og i Kristus, ja. Det topp. Og jeg blir bra nødt, og det alltid her det vers. Ja. Som sier da nästan på samma mata. Ja. Och då är det nog här, va? Det ska leta, ja. Ja, jag kan läsa här fra et av verset i 19. kapitlet. Men Kristus kom som høvesprester for henne kommande gåen, og han får gjøkne større fullkomna kjalte som ikke gjørst vid hånden til som ikke av hesson skapningen, og han får ikke vi blåe av bukken og kolvån, men vi sin egna blåe, en affær for atler, inn i helgedommen, og vann evige endeløsing. Tøy, så satt som blå bukka og tarva og øskan av kvujo, vi har vært slett og hine åreine halkar til utvorstes regnleika. Kvosse menga meir skal ta ikke blå Kristusar, han ser som vi evige anta, bær fram seg sjølvan luita leisan fyrir god, rensa samviskutikkara fra deion verskon til å tjena hinn livande gode. Ja. Kjallsamt. Ja. Så vi ser avslettingen som Peter tåsar om, så vi rensa og halka, ja. Ja, halka, ja. Ja. Og alt etter hansara verska. Det hansara verska. Ja. Og det bra ikke stånkat i alt. Nei. Det det som jeg har glett meg særlig enn jeg sa viken. Jeg tok han stånkat, og når ikke vært at han tog verst. Alt. Jeg har gått snøy. Ja? Nei, sånn er det. Det han ser og nå i hånden. Ja. Kristus. Men jeg tenkte også ned at jeg visste nå leser resten av kapittel. Ja. Jeg hadde lest til vers 9, nå av malet for tryggstikker frelse og salene. Ja. Og så stendte vi fra vers 10 at om hesa frelse var til profeter granskav og rannsakav, der som profeterer om nøyene og i tid skulle få. Ja. Der granskav hver eller kvosse tøyen var og i ande Kristusar som utheim og vær, vusti og ta han framan undan vittnei om løyingar Kristusar og dørden atana. Og teim var åpenbære at det var ikke seg sjølv, men okkon ter tante vi hesson, som nu tikkun boa vi teimon og hava kunngjørt tikkun evangeliet og i heilige andanon, som sender vær av himle, hesson som enklar troa etter skoa innoi. Det kommer så en avheitan her, at han har det her, men jeg husker om det her, at
alltså hur så väl underbyggt heter året era. Det är en bådskap som vi där finns som är brött och ralloiva. Att dette heller ikke noe tilvilt. Altså, Gud har lagt dette til rettes, ikke bare lagt det til rettes, men så han eisende giv i okken da, eller formidlet det til okken, altså i jøgne skriftene, som en iver flere hundre år. Jeg hadde sier 1600 år fra begynnelsen til enda, spenner på Bibelen. Og alt dette her, og han heier disse profetene som gransker og ransaker av dette her, og vi andre gods, men tar skilte, at dette her ikke bare, dette dreier ikke bare om meg, ja? Og helst en gang bare om okken som levde ta, men at jeg peker frem etter det, ta skilte der, og kunne ikke bli ordentlig klodger på det, men ta god av vi tog jeg hos andre gavdene til. Så jeg vet det kunne gledes og i sånne her årene som nå samlet sammen og okkene. Han nevner oss selv da jeg norske skolgata at det var det andre skulle komme. Ja. Det nok styrer på det. Eller særlig at øyne til Johannes. Ja. Hans 14 og 16 eisne. Ja, eisne, ja. Ja. Så han sa fram til at det eisne. Ja. Færger skulle sende Anton. Ja. Og for at han skulle. Og eisne, vi var kjente tøyer hos alt noen. At han kom akkurat til det røtte tøyen. Ja. Og så framveis. Akkurat, alt det der. Ja. Og jeg som ganger atter og atter, for at skriften skulle genge ut. Ja, nettopp, ja. Dette hendte for at skriften skulle genge ut da. Annars så fortalte han som karte meg i morgen at Harkar Tvørfoss gøt. Han var en og tog av bøyeltøymen og tjokken i Elima. Og han har fortalt om til at saulen som nå får nere i Gjørskvaltet, så vekkert av Søtja, Viarøye og Klaksvik. At, men det var døra stått, altså, hun følte kjøtt nere, og var sånn ikke mer. Så han gjør det en sorg, og vi bor i kjøsser. Akkurat her som hun kvarv. Ja. For jeg vet om hun kvarv på samme måte, samme dag, samme klokkslett, var det etter. Ja. Og han var helt pura for 100 år. Akkurat samme. Sørst, ja. Ja. Men så han visste ikke sjå henne, så er det ikke vel. Nei. Men så sjå henne. Og det var på britsen. Ja. Akkurat som det her, som han har sett ned i her, sier. Ja. Det og en trykker til året som han tella, at det går ut da. Sjåvant, ja. Alt viser til tryktene, og det for at trykk var okkara, altså. Trykt og trykk skal fylkjast. Akkurat. Og jeg innløyka, og gav om verskene. Som han liksom sier, som du leser, at det underfullt at oppleva og en større at oppleva at det gonger ut om hesa frelst var det profeter granska og rannsaka og tar granska og hver etla kvosse tøyen vær og i antikristar som oi tøymon vær vorste og ta han framman undan vittna om Løyinga Krista. Tortnatten. Ja. Så sa skottet. Så stedfest da. Og ta må være åpenbæra at det var ikke så sjølvån, men okkon tar tant og vis. Som nå tikkon på vi tar må som jeg var kunngjørstikken evangeliet. Og i hele andan
som sendte vær av himmelen, Jesus som ånglar så etter at skoa i noe. Ja. Jeg var ikke til å lese at her som hon nevra sorget. Hon i interimskjøn alltid, hon nevra sorget. Makk kvæt. Og han bor i havn. Annars var han gift her når til Eltevukare. Ja, FI. Ja. FI, ja. Hon skriver henne på morgen fra Ja. at en unge med over han ble dømt til den lettiska stålen. Og sa om samme tog, samme kvalitet skulle være så var han her, han tror på det som i møte. Og hentet kvanen, altså, som hun var mamma, så. Hon får bøyna løy inn i sjalen, og gikk fram med mot til honom, og bredd han av. Og sier, at sonen min dømt til deg, altså jeg lettiska stålen, og det skal hente om en tøyma. Og nå det kommet ned at be for honom. Og han sier til at han ble så ivrig tidsen av det andan, at han rattes det som han ber. Han ber om at han ratte som jeg gjørst da skulle for å gjøre at han kommer fire myndløk. Og så var han ber så for henne, og hun ber høysene. Og så sier han ved henne, du skal bare fære hjem og lette at jeg sove. Så sannførte bløyvann. Ja. Jeg vant han om at Det for å lese. for å lese. Ja. Og her det så fram, og tøyen ganger, til det som stod tøy, ja. Og så hendte det at han gjør det. Det stemmer over. Han fer og fortalte fire politinen at det jeg som har gjort alt og ikke han. Og da må skunde seg først. Jeg ringer til han som er dømt, og jeg får et avløst han. Og det lukkast. Og så sier det sånn her vi han. Det er sånn her som han kom til før. Hva fikk det til å gjøre til? Jeg visste jeg var ikke. Så jeg har gjort det før. Og jeg ble så pura sannført at jeg måtte gjøre det her en klokken. Han skulle dødge. Og han gjør det. Ja. Og nei, jeg bare leste morgen til jeg kom også om det samband vi at det avgjørt og i skriften. Ja, akkurat, ja. Og at han anten kom, og hvordan avgjørt han og i tog som han var ikke rett, så han var ikke alt. Ja. Jeg kjenner? Ja. Ja, og til han som viskar i åkken, og til han som følte tar må være åpenbæra her i 12. verset, at det var ikke sær sjølvån, men åkken tar tant og jesen. Da mener han vi åkken som ta, for sånn jeg kunne være så igjen. Ja, og frametter. Ja, og ometter til åkken. Ja. Det akkurat det her, og han legger øyland ent og at dette evangeliet ui heile andan, som sendt var himmelig, ja. Og så sier det neste verset her, fra vers 13, at gire tog lentar sinnestikkere, veri etro, og sette helt og fullt vogntikkere til nøyene, som tikkum veitest og i åpenbering Jesu Krist. Ja. Og han sier til at være etroa, ta det ikke bare han husker om det som avvarskan av vinn og øron, men
Men eisne avvirskan av som ta gamla loven heie, tror jeg at ta var alltså nästan förfylking av ja det var faktiskt förfylking av jötnon som inte ville vända via. Och så ville ha det vända åter till lovna. Jag tycker han menar eisene vi över edru och på tandmatan. Att man inte leder sig avvirka av automöveljon tankar runt om. Nej, nettopp. Vi får inte stäcka tankagösten till automöveljon alltså. Men vi som man säger är att gira lentar sinnestyckare. Att jag säger att vara klar i åkara tanken och sinne och hjärsta. Ja. Och hur ska det hänga samman? Att frälsan är av Guds nöje ena. Och jag kan bara sätta mitt alit av Guds nöje. Ja. Och så säger han så vi är som löjen på öden skulle inte skicka till hon. En så avvart hade levt i etter listen tog till visst inte bättre. Nei, etter hinnon heileia som kallar tikkun skulle eisen tid være heilov i ötlen erdbortikkara, tog skriver tisla være heilov, tog heilavara. Og ta og han så sier det her, så det bare man eista sama som Paulus sier, kanskje bare i årene. Og tanken ut til at vi skal komme og i samljø, i samklang, vi han anda som bor i okken. Som given okkurna. Ja. Til her utfra at god være dørmettere. Til ikke lovisk bo og regler som det var før, som sier at du skal og du måst, men at ikke etter at livet hånden til ære, tror jeg at han har elsket meg sånn ekva, og tror jeg at han bor i meg eisene. Og han har det oppe på bord. Det som man märker i tanken och här tja Petre att han ätjan till att liva detta här livet som han givet okkurna. Detta här som du citerar så ofta att han viskar bäja vilja och viska i okkurna. Det är bra. 13. Ja. Men det är så ovanligt. För jag brukar säga den allmäntligt hålla. Det är så ovanligt att vita att det är så. Ja, och här tar så säger att det är versejan att det akkallar han som färger och dömer utan gärna mannamon efter värst kvars eins så säger han så liv i ötta utlägg där trytickare. Och det minner om Filippe Braue 2:12. Ja. Att arbeta vi bivan ötta och på frälsotickare. Akkurat. Men det menes ikke vi har visla genga å være undertrykt av rastliga. Nej. Men det viser oss her viringene som vi har fire, at dette her er det verila liv, ja. Ja, nettopp, ja. Hvor langt var du kommet? Jeg var kommet til Verseitjan. Verseitjan, ja. Ja, det er til akkallet han som feg. Ja. Og i dømer utan at det er mann og mån efter verset kvar såns. Så livet och i ötta utläggtar tog tyckare. Utläggtar tog. Ja. Och vi vet att det var inte vi tog som var kanske det. Silver eller gott det var läskött. För att där abborre tyckare som arva var från vedra. Något av er vi tog blå krist. Som var lojta leison och avtolka av en lamp. Alltså det var inte så snägt rätt. Ja, här han går på 25 vers. Ja. Ja. Ska du bara läsa det? Ja. Jeg kan lese at det fra vers 18, at jeg vet jo at det var ikke vi tog som for gangelet silvere etla godla til våre leis kjøpt fra dara erbor tikkara som arva var fra fedron. Og jeg kom bare tankar om det jeg leser hatta, hvordan man har hørt fra sånne ekvån personer som kommet til trygg. Kanskje at man har livet et liv bare på måfån når man sagt det. Hvor har vi ikke opp til dette fyrra? Hvor har vi ikke finnet eller funnet det av her som fyrra? Men det som så om meta att det kan vi inte.
det at den tråden som kommer at han har man kommet til trygg. At du lojen til tråden som alle andre hever. At omsitta det. Altså. Ja. Så vi lika med sånn. Så det tempelet i andans. Så langt som vi det her. Så det näka underfullt ut. Ja. Ja. Och det han visar att det var alltså vi dyra blå Kristus här som är lut att läsa och dolka lampa. Att det var han som har läst köpt ockorna. Ja. Vi sin egna blå, vi sin egna löv, ja. Annars säger så på en måte så bestämmer jag med affärer till 3 kapitel. Alltså tog jag att här är det vi läser om akkurat koner. Hvordan vi skulle være vidt her. Og jeg alltid at du kan lese her. Altså, du gjør som du vil. Hva du teker av oss ned. Ja, det her viser øyla tydelig og at det er innere liv, ja, hvordan dyrabarst her er. Ja. Og her kommer så vi anmenning og et oppmuntring til begge koner og menn. Og han sier om at det her, ut i ytra faktisk, at være, til som han sier koner, være til egne mann undergivnar. Og det er altså for tarra skuld, ikke bare for sin egne skuld, men for at enda tarra ikke vil akta året kunne være vunner 8 år. Ja. Vi for kona syna at det skjutja reina etbortikkere og i 8. Ja. Og akkurat hatta er ikke bare galdande for koner som har menn, som ikke en akta år som han sier her. Men i hele tiden er at det her akkurat vittnesbord utad til. At vi er i Ørvus, ja. At vi var oppmuntret til at livet hette livet, som er så nekv Ørvuse enn bei det gamle livet, den gamle etboren, og det som mennesker er vann vi, ja. Ja. Det er det som gjør månene. Ja. At eisen tog for noen bluta til at de suttja reina etbor okkara og i 8. Ja. Så det er en ommetelig arbeid, altså hvis vi bare, som Herren legger av kvinnorna, som hever en mann som ikke vil lagt året. Ja, og noe ødel faktisk da. Ja. Ikke avmarska til her bare. Nei, men her er det konan tja. Ja. Jeg har jo alltid lyst til så det. Hette konan tja bet. Ja. Tog hva skulle det han gjørst utan, ta jo i han, ta i herren velfærden opp til masse. Etter lengt etter at han skriver da. Ja. Og han får så bøgnløst til det, og ta i det skjutja røyna abbor tikkere og gjøtt. Og så ikke det utvartes, men dulta mennesker i hjertens. Vi innom spek for å stille anta. Jeg får kongelig om prøye som er god til ekla dørabart. Således var det jo også når høyløve kvinner i forum prøyde seg. Det har vi sett vensøyna til god og vær og sin ekne mann åndsjøn. Som svarer, var Abraham lojen og kattlet han herra, og bøtten henne er ditt varnar, da det ikke er ditt gav og etter stankarast. Ja. Og så kommer det til mennene, det kan jeg lese. Ja, han sier her, og somla til menn, livet vidja sammen ved konotikkere som hinner veikere og ullade og heire til her. Vi til at her vi er samarvingar til nøye løsens. Han nevner ofta nøyene. Ja. For at bønertikkere skulle ikke være hindra her. Og så kommer han sier her, og senast, vær ødel samsint, sannløyande, elske brødrenar, være miskunnsom, eimjuk, og med minner at det er nok så nekv, og Filippe bra 2.
hva det kan faktisk være kanskje oppe til mer pensle ut da. Men her han sier vi lager det samme. Vi samsint, samlujande, elsker brødene vi miskunn som eimjog, og lønne ikke ilt for ilt, eller ha for ha, nei, tvørster måter signe. Så det var det kallet tid at vi til arva signing. Og her hokser jeg at ikke lønne ilt for ilt, eller ha for ha. Det som annars bor naturlig ui oss. Det naturlig. Vi vil slippe hevn oss, at vi har retten og til til eisen, ja. Og det så svært. Ja, vi klarer det ikke. Ikke, og sender noen jobb. Altså, vi klarer det ikke, men det bare under lyttene for sannleggene som han har tås om framan undan. Ja. Altså, og i lyttene i fire, så andre som bor i jokkene, at vi gjør det her. Og hans har kraft, ja. At vi gjør det. At det faktisk så øyla knusskår i middelen anda og holda. Ja, men det anden og holda som det dreier seg om. Ja. Og anden han som i okkom. Og då det en självfällt att det må rycka alltså. Ja, alltså vad ska man säga till trista vet du att det tyvärr inte bara anden som i okkom. Vet det och i halta månaderna finns det inte gott sidan. Ja. Og tog blir det her samlede som vi snakker om i Janne, ja. Ja. Vi tar løyve som bor i jokkene, ta slipper fram äta, ta gjør vi det som stender her, at vi skulle gjøre. Men ikke i kraft av at vi har det som bor og regler, altså, og det blir jo vel til, Jakob. Vi kunne hava en fasade av at det virker som vi der, altså ordentlig gå i kyselig og alt det der, men innan så kokade det i jokkene. Og det, ja, ofte det den første reaksjonen, at han naturlig kommer alt det første, men innanfor alt det, så bor han. Ja, og det hever han også en trekk på, at han vil ha åkene litt halt og vi så nær makt. Vi ansvar sinnale. Ja. Det ikke helvete her. Og at det her Filippe brev 2, samme sinnale av er jo tikkene. Som er Kristias. Ja, så det interessant at blir eisen at nå det ikke Paulus at det. Nå det Peter som vi åren sier akkurat det samme som Paulus sier. Ja. Hvor gjør han til at det samme ante som drevet her boar til det? Det drivkraften til bavene. Ja. Men hvis det nå hans egna kona som eier et adulta menneske i hjørstans. Ja. En spekforstilt anta. Så han i grunden vel fire. Hvis han aktar. Ja. Det kan være fra at livet han var sammen med Jesus. Ja. At det kom mer og mer fram. Möjligt, men han sier det också generellt till konor. Ja. Alltså flertal. Flertal. Men han väl utan Eva, vi vet ju han är en konor, han är en svärmamma. Han svärmamma. Så man går så haft han en konor. Ja. Så han vet, han känner det till Louis. Ja. Personligen. Han kände då det väl från till protestan ofta av hejen vid Jesus. Ja. Så akkurat, ja. Så han gjorde på en motsatt. Och sen ägde sin. Ja. Jag har ju också med det. Att kanske kan det inte vara avskavd av andan. Det kan så. Ja, alltså hvis vi tackar till döms Matteus 16, det kan ta lucka slå det upp här. Ja. Så här kommer ett döme öla tydligt fram om att det här. Kan du söka båda skyarna i Petria? Ja. Tui att han spyr där här att ta här i Matteus 16 från vers 13 att ta Jesus var kommit till landet vid Caesarea Philippi spurte han lärsvänner skyarna.
Hvem sier folk menneska sånn å være? Der svære som Johannes Døybara, som Elias, andre Jeremias, eller en av profetene. Han sier vitt der, men tid, hvem sier tid med være? Som Petrus svære er, du er Kristus, sånne hins livande gods. Ja. Ta svære Jesus og seler Erst og Simon, sånne Jonas, du holdt opp lov, hever ikke åpenbæret til dette, men fægemån som er i himmelen. Og så at han kommer ved seg her erklæringsene, så sier eisen til her, du er Peter, og her som klette skal jeg bytja samkommene, og pastor deia rujesen skulle ikke få valgt av henne, og jeg skal gjøre det likla himmelrujses, til som du binder av hjørne skal være bundt i himmelen, og til du løser hjørne skal være løst i himmelen. Og ta alle han lærer seg en synd, at han måtte ånke si at han var Kristus. Og så kommer vi til her til at fra tarre tog byrja Jesus at gjøre lærersveien kunnet, at gjøre lærersveien synd kunnet, at han skulle fære til Jerusalem og loja nekk av henne eldste og høvspresten og henne skriftlærte over av drypen og røysa opp etter 3 dager. Og nå gjør Peter nekk her. Ta tog Peter han borste fra og får heve et hon og sier God bjerget der herre, aldri skal hette henda til. Men Jesus venter seg og sier vi Peter, vik at du med Satan, tu erst med til avstøyd, tu huksar ikke det som God hører til, men det som menneskjon hører til. Da sier Jesus vi lærer svenner sønner, vil onker komme at han har mer, må han avnokta seg sjølvan og teka opp krossen og fylltja mera. Og Peter er ikke, altså han er ikke nekker Guds fornokter som så lest han sier det til. Han hukser bare som en vanlig menneske. Ja. Her er en sånn valsikna person som kommer å være sammen vi og kom. Og at han kommer bare å være her, og så er ikke Louis å fortsette. Men han tog ikke suttje inn i til hagre atlandene, at Jesus var kommet at enderløse okkom vi synon blåe, ja. Det omtaler han i brevnen, men her, ta hette hente, kiler han ikke, ja. Og så også han bare, han også pene tanker, og sier, at jeg må ikke hente det her, ja. Og ta så, Jesus venter seg også, og sier, hvor ikke at du med Satan, du erst med til avstøyta, ta trykker vi faktisk at han taler ikke bare til Peter, han kallar ikke Peter som sålet for Satan, men han taler til avvirskandene, som egentlig gjør at Peter er ikke troer i tanken og sinne, ta i han sier det til. Tror jeg at han ikke avvirskere av hos andre, ta han sier det, men av du djevelske andan som bare vil at la tøyene hava erstatta goda. Ja, og så Her fra byrjan av Georgian til Eisen, ja. Så han är nöjd att det här. Så har vi också om ett här som han skriver här i 3 kapitel. Att han har vers nödj. Tvitt han och vill älska löjve. Att det är pät. Ja. Och så tjöka vad det är. Allt är tung och söner från Etlån och värre söner från Atellasvik. Han vänder sig från Etlån och ger det gott. Han søker fri og stevner etter honom. Tog jeg jo herrens i river innom rattvis. Og øyre hansara er det vent til bøn torra, men avsjøen hansara, et herrens, er det møte tøymon som gjør ild. Og så sier han, og hver er han, du kan gjøre det kan ild, om det er øyen for noen gøy. Skuldet til noe ligger for rattvis skuld, er det sjæl. Jeg vil ånka nøtta for det. Og være ikke rett, når jeg halter Herren Kristus, vi gjør som det kan, og vi er alltid til røyer, jeg verger til kom fire øynene og kvarjon, og vi krever til kom til råkskap, fire vevna som må til ned. Vi spek for høtta, som teg og jeg har gøva samvæsk. Så teg som lasta, gøva et for tikkere, og i Kristus kunne være til skammar, og i tog som teg bekta at det kom fire som elkjere med. Det bedre er loja for gøvene av bor. Om så er vilje gods enn for ringa. Ja. Ja.
Han tek så Kristus som døm her. Ja. Så Kristus døy jo eisen i ena for synder. Ja, nå ganske samme. Rattviser, fire rattviser. Ja. Jeg husker om han teker Jesus fram som døm i her. Ja. Og det er jo faktisk han nästan sagt han ultimativa rönden jokon. Till hur reagerar vi? Ta i orätten kommer. Ja. Uff, man kan sitta här och smullas, men ta det hänt så i verkligheten, ja. Hur reagerar jag? Vad är det som är lätt att komma fram här? Är det den naturliga dansen som faktiskt är den samma som Peter här som vi läser om Aren och i Matteus 16, som bara reagerar ut från det naturliga. Og ta var til enda gode tankar. Men her tar vi om reaksjoner på ta vi har utsett for det. Ja. For årata. Og jeg snitt det sørste her. Lykke ned til vers 22. Og hva han strøyes vi her. Et at han håner den ångan som strøy. Kristus støy jo oss i øynene for sint. Rattvis for avrattvis. Det er så resten av Ja. Kristus døy jo eisne en affær for sinter rattviser for avrattvis, for at han kunde leie okkon til god. Han lei deian i holdenon, men var gjør til livande i andanon. Og i hånden får han eisne og prætika for andanon som var i værhalde, teimon som i forhånd var i avløyen, ta i lengma gods boja i av døv og noa, medan ørsten var smuja. Og i henne var det nekra fåar, 8 saler frelstar ved vattnet, som nu eisne frelser tikkun og i avminn sønne dåpenon, som ikkje at årenska holsens vir tidsin bort, men sattmal enn gåa samvisko vi god vi oppreisne Jesu Krist, som færen opp til himmels og vi høgre håndgods, honom enklar vald og krefter underlagt. Ja. Det at det. Ja. Og det grøypande, altså. Ja. Det tar man at jeg kom inn i året, og vet at året er Kristus, og fægeren og soneren, alt året, og så mest jeg ser kraftene, som færner opp til himmels, i høyre gods, honom enklar vald, krefter ondlag. Han kan lære alt etter vekk, men hvis du ikke vil, så fer han ikke helt til vekk. Han ser opp noen gang til å utøy, men du vet det Kristus, ja. Det er det altså. Han kan ikke skjøyte sin løfter, men vi kommer være så løs. På en måte. Ja, altså hvis vi sutja det helt nøkter, da, så nok ingen av oss her som lever hetta 100%, fra tog vi blir frelst, og til vi fer utresen heime, ja. Jeg mener, jeg nevnte korskjent, Kjolt Paulus, han pura sanner at han sier at han ikke fullkommen langt, ja. Han tror etter det, og til den rette troende, til troende etter at livet heter livet. Akkurat, ja, nå sier det. Ja, som han omtaler her eisen, ja. Og det er det beste av fyrjokken som til les her ja, at nei helge Herren Kristus og gjørst om tikkere, vers 1, skuld til noe lie for rettvise skuld det selv, her vi omgang 8 for timen og visrata, nei helge Herren Kristus og gjørst om tikkere, og til her og til likkere, og vet alltså hvis vi nu var kommet til himmel så som løte som vi ble frelst, så var problemet løst, kan man si, ja. Men himmelen kommer inn i okkon, og vi så lenge som vi og i her som likhamme, ja, så hever halte eisne averskan okkon, til det, tog at det vi Kristus, ja.
Men han säger med andra här i 4 Korint att jag fick inte tåsa till att tala vet inte som vi antalliga, men bäst som vi hållliga. Så vi såg tydligt att han möjligen att slustera och vi känner att vi är allt för väl ofta, ja. Men det teker inte bort det att ta och vid liva hansara liv. Ta liva vid eisne okkara besta liv. Vi er omgående sosial og lukkelig som ta i hansara liv for liv til at halte okkon her som vi eier være. Akkurat. Og i stedet 4, ta jo vi kjøv etter 4. Jeg minnes du fortalte en affær om hin kokken. Du kan kanskje fortelle det etter. Ja. Ja, og så det var på en skip og Jules Vera i var vid skipen og så var kokkeren og jeg tror ikke nevne navnet hvor han var, men tar elska og forarkan til han ble sittler. Og han var tryggvande? Han var tryggvande og han ble til vittna møt mot det. Og det var så rævlig sorst. Julius ville ikke nok av vittna møt mot. Det tar han ikke, men det ble bare spott på skjort vi. Skjønner du? Spott tar han vi. Hvordan han skjelte i og var over og tar forrørka av han. Og så enda ned dagen tar jo i. Det var på det aller ringkaste. Og det var flennende opp den leitaren. Og ute til snøret, ja. Han er gjort døvra, og det var også et annet som tar funnet sted. Og han ble ute i og banna i, her nede rundt, og græt samtidig. Og nå har han med å kjøre ned til leitaren, Julius. Nå sier han kære bror, og han græt. Gav ikke gråta. Har med en og løt ham. Og han åkte på han. Så sier han, neste for å gjøre det. Sier han igjen. Hikk opp han med. Altså, han ble burde. Bare hikk opp at det. Sier ja, jeg skal takke deg med. Altså, du skal bare køyre deg bra med. Hikk opp han med. Så endte det nesten. Og så ferdig etter fargen, og han begynner mest å ta kaukere. Hikk på Julia. Pura for å gjøre flott. Ja, det er det. Fullstendig, ja. Gjør det omgatt etter. Nei. Og jeg sa til tar, hva endte jeg her? Tar visste ikke hvor det var. Nei. Som fikk det vekk. Det var Kristus og Julius som fikk det vekk. Og i kort. Sørst. Skjønner du? Og hatt er akkurat det. Hatt er akkurat det, skjønner du? Ja. Og det ble fullstendig fri. Og han kjørte aldri etter det. Han hatt det, ja. Ja. Her var han til ene venn av Kristus. Ja. Ja. Ja, derfor jeg også ned i hans evangelium. Bare lykke vidt om det passer det nå i. Etter de variantene. Etter kjøsten den sier du 16? Jo, 16 eisen, ja. Ja, nå får jeg bort til Lansa. Vers 5. Ja. Nå får jeg bort til Lansa, som jeg har sendt meg. Og andre av tekken spyr meg hva er først. Men hjertet tekkere var fullt av sorg. Så jeg har talt etter til tekkere. Jeg sier til henne sannløkene. Det tekken til gakene færre bort. Så færre er ikke bort, sier han. Kjemur talsmauren, ikke til tekkere. Altså alle andre. Men færre er bort.
skal senda tikkun han. Så det så avmetelig. Da han kommer, skal han sannføre heimen om synd. Og åkken om rettvise, og det om synd, tog det sikkert ikke med, om rettvise tog jeg ferdig ferie mun, og til suttja meg ikke langt. Om det tog jeg havdingen over hans nøyme jeg dømte. Jeg har nekvat si at det kom enn, men tid få ikke bare det han jo. Men da jeg anten sannløkans kjemur skal han løya til kom, og i atlan sannløkan, til han skal ikke tala seg selv. Nøy det som han høyrer skal han tala, og det som kommer skal, til han har kunnet til kom. Han skal dørme det med, så han skal teka mot noen og kunnet til kom. Alt som feiren hever mot, så sier at han skal teka av mot noen og kunnet til kom. Lytla stund så ikke dit med, ikke langkår, og etter lytla stund, så skulle de så ikke med. Det noe som utrolig på en røs. Hadde han minner om oss av søvn at du fortalte om Jules Aviare? Ja. At han sier at han skal sannføre om rettvise tog færre til færremåen og til suttja med ikke langere. Så i stedet for at suttja Jesus og likamlig lutja, så kunne det ha samband vi talsmannen, som tjatam når utdæmene. Og så tatt dette Kristus lov i okken. Det det. Ja, det det ordentlig. Ja. Dette gjør han Arna for å ta lov i det jo tatt det i, altså. Ja, det beint og punter. Beint og punter, ja. Det beint og punter. Og så kommer seg i kapittel, som sier så omvetar det han om hvordan vi der. Ja. Aha. Ja. Jesus sier øyla nekver eisne om til at verilegan det han som kommer atter til der. Ja. Han sier her i vers 16 langt nere, Ja. at luttla stund så suttja tid med ikke langer, og atter luttla stund så skulle de suttja med. Ja. Men på en annan måte. Ja. Opprystnan. Ja. Og eisne som talsmæren som kommet, som Kristus sa. Det utroligt alltså att det ska bygga i och. Ja. Det är så att han säger här att vånen just skammar till kärlek Guds uttalt och just några vi har det andan som giver något ner. Ja. Given alltså. Ja. Alltså ja. Och inte kan ta fra. Nej. Alltså och allt givet, ja. Ja. Så han sendte der ut hvis vi leser Lukas 24, at proklamere syndene fire djeving. Ja, det sendte, ja. At synden være fire djevene. Og til å si at altså, alt kom opp i parster, alt eier henda loten her. Ja, det er så tydelig fram. Ja. At det er ikke utenfor. Nei. Ikke vi vil gjøre oss. Men han djever til eisen, ja. Altså det bare så helt fantastisk, altså sammenhengen i ødelenes nere, som vi begynner vi, altså tås om hvordan han fyrreiket her, tås om det jeg alter, og det som henter, ja. Og nå det så hent, at vi blå i Jesus her, som han gav av Golgata, så hever han regnsaken. Det er ikke vi som har regnsaken, men han hever regnsaken. Fra alla skynda. Allt, ja. Og tog har vi en samviske, en reina samviske, ja. Ja, hun rent så i blauen. Ja. Og her ut fra ganger så han skal egna lov til han tidsi bygg vi okk. Ja. Det er virkelig størst, altså. Og så det så tror jeg sørste versen i her. Da han sier seitsan, ja, ta så til nekrer. Jeg lærer så en han sa, hver i annan, hva hetta han sier vi okk. Lytla stund, så kjav tid mig ikke.
Atterløtla stund, så skulle de søtja med, tog jeg færre til ferie. Tar satt å ta hetta, hva hetta, han sier, løtla stund, vi skiljer ikke hva han mener. Jesus visste at han får spørre han. Han sier, Victor, tid til alle hver vi annan om dette, som jeg sier. Lilla stund, så sier jeg til meg ikke etter. Lilla stund, så skulle de sitte med. Sannelig sier jeg til dem. De skulle gråta og vena til dem, men heimen skal gledes. De skulle ha sorg, men sorgtikkere skal vente seg glede. Det kvinna øyer, hever hun sorg. Så tog med henne kommet, men da hun hever alt vattnet, minnes hun ikke langt enn ikke så innan glede, om at mennesker bor i heim. Så da sier jeg voisene, tiden og sorg, men jeg skal sutja deg natter, og hjertet tikkere skal gledes, og ønsken tikkere glede tikkere fra tikkere. Tante er for at jeg ønsker å spørre med om, sannelig, sier jeg tikkere. Kvært så be av færen om skal han djeva tikkum, og i navnet vågen. Ja, da sier han. Skal du be en av bønns av Jakob? Takk for han som bor i Jakob. Takk for han som du ser ned i Jakob, tror jeg, kan mynta, dette kan mynta til og Jakob Atlandsrim. Og Herre, takk for det. Og segna til dette. Verst. Herre, kom det nøyta. Og da drømte jeg aldri noe. Men Herre, det vil ikke være så lett som jeg synes. For jeg har mer råknet ved meg selv enn vi til. Og Herre, hjelpte meg å røysene. Jag vill allt i där. Jag vill i där. Det här är det som är åkara glädje och frier. Så segna han och segna till kära vin och bröder som jag vet inte så rämmare som det kvar. Och lät mig inte vara arbetsläsande. Tack för det. Och segna till oss ösne. Åkara familje. Tjona var och badna. Har det alltid här vårt om. Och så ber vi för det. Henne som sitter i sorg och mista en gavan man och pappa. Och kvitt och över tidsan. Ja, det var du så väl som det var allt annat. Och hade byggt dig upp. Og hva vi gjør for en morgen. Vi leder alltid til en hånd. Og vi takker til Herren i Jesu navn. Amen. Så hesen parten av Gjerstamal kom enda, og vi får takke for Jakob. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesafer. Pastor av Gjerstamal som har vært, det kan du finne av YouTube om du leter etter Ikto Sjønvarsp. Her som pastoren, han kommer eisende av lagt ut her, og han kommer eisende av senter av Tjei, Kristelig Kringvarsp. Så en annen fer, tusen takk for hesafer.